Ja, da har jeg gleden av å ønske velkommen til Romedal kirke, til vi synger og spiller jula inn. Og det er jo noen ting som en må bare gjøre for at det skal bli jul. Noen må bake 7 slag med kake, og andre må gå på ski. Men vi bare må synge og spille jula inn. Og derfor så lager vi et digitalt «Vi synger og spiller jula inn», når vi ikke kunne få det til på noen annen måte. Så dere hjemme i stua, dere er også hjertelig velkommen til å være med, synge og leve dere inn i julesangene, julebudskapet, juleevangeliet. Så har han Johannes kirketjener kommet her og er med i dette. Vær så god. Jo, takk. Ja, som det er sagt, så ble det jo arrangementet «Vi synger og spiller jula inn». Det måtte avlyses, og det
blir jo da et høl, kan man si, i adventtida. Så vi syns jo vi måtte prøve å få til noe som en erstatning, da. Det er jo ikke vi synger og spiller jula inn på ordentlig, men en liten erstatning. Så jeg tok en liten telefonrunde og spurte om det var noen som kunne tenke seg å bli med og synge og spille. Og en blir helt varm om hjerterota når en får så mye positive reaksjoner. Det var veldig mange som ville være med på det her, og det er veldig trivelig. Så en stor takk til alle som har bidratt med at vi kunne få til en liten videosnutt på denne måten.
leser også juleevangeliet sammen. Godt budskap. Det skjedde i de dager at det gikk ut befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Denne første innskrivning ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive hver til sin by. Josef dro fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, som var lovet bort til ham, og som ventet barn. Og mens de var der, kom tiden da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Og det var noen gjetere der i nærheten som var ute på marken og holdt nattevakt over flokken sin. Med ett sto en Herrens engel foran dem, og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble overveldet av redsel. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke! Se, jeg forkynner dere en stor glede, en glede for hele folket. I dag er det født dere en frelser i Davids by. Han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt, ligger i en krybbe. Med ett var engelen omgitt av en himmelsk herskare som lovpriste Gud og sang, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden blant mennesker Gud har glede i. Da englene hadde forlatt dem og vendt tilbake til himmelen, så gjeterne til hverandre, la oss gå inn til Betlehem for å se dette som har hendt, og som Herren har kunngjort for oss. Og de skyndte seg av sted, og fant Maria, Josef og det lille barnet som lå i krybben. Da de fikk se ham, fortalte de alt som var blitt sagt dem om dette barnet. Alle som hørte på undret seg over gjeterne og det de fortalte. Men Maria tok vare på alt som ble sagt og grunnet på det i sitt hjerte. Gjeterne dro tilbake, de lovet og priste Gud for alt de hadde hørt og sett. Alt var slik som var sagt dem.
etter hyrdene på marken, at stadig flere undret seg over jomfru Marias barn, som ble født i en stall og lagt i en krybbe. Hyrdene, de kom, tre vise menn kom med gaver. De hyllet kong Jesus. De tilbed ham gul røkelse og myrra. Etter hyrdene på marken og de tre vise menn fra Østerland, har stadig flere mennesker undret seg over dette barnet. Jesus barnet som ble født i en stall og lagt i en krybbe. En har samlet seg i tilbedelse og i glede over at Gud sendte sin sønn til oss mennesker. Jesus kom til oss først som et foster i Marias mors liv, unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria. Den som kommer til krybbevandring i dag, kommer best i stille vandring, kanskje. Stille undring i alle fall. Tilbedelse av Guds under. Den stille julenatt. Krybbevandring foregår helt konkret i fjøs og stall, flere steder rundt omkring i landet vårt. I overført betydning så er det jo det som skjer på julaften og juledagene, når vi møtes i kirken også. Vi får enda en gang undre oss over Jesus barn og glede oss over den frelse fra synd og skyld som Gud på denne måten har gjort mulig for oss. Og så er det også sånn nå at vi kan ikke være samlet så mange av gangen. Og da er det noen kirker mulig å vandre gjennom og få med seg litt av julebudskapet likevel. Og vi får leve oss inn i Maria Josefs vandring mot krybben, deres undring og frelsesfryd. Vi får leve oss inn i gjeternes vandring mot krybben. De fulgte et tegn. De skulle finne et barn svøpt liggende i en krybbe. Den som tilber barnet i krybben, som konge i sitt hjerte, og Jesus som ledestjerne for sitt liv, den kan få vandre med fred. Og vi ønsker med glad julesang og glade julelyder fra kirken i Romedal, vi ønsker en riktig god og fredfull jul. God jul!